Hei sann! Da dette er tredje forsøket på å få til en fornuftig sånn screencast, og nå virker det som det går ganske bra. Det som jeg gjorde i går var å stable trommene litt på plass her. Det opptaket gikk i dass, så jeg tenkte jeg skulle bare vise litt fort hva jeg har gjort. Jeg jobbet først og fremst med de tracksene som jeg fikk da. Noen av de var ganske fulle av sånn høyfrekvensstøy der hvor de ikke spilte noe, sånn at jeg har vært nødt til å klippe ut de stedene da i de verste instrumentene, liksom drumroll, crash og hi-haten som hadde det der hele tiden. På de andre så har jeg bare latt det være, men summen av mange små r blir en diger, og det er ikke noe fint å høre på. Utover det så funket det veldig fint. Vi kan jo ta det litt sånn segment for segment. Jeg startet med kicken, jeg gjør ofte det. Den låt sånn i utgangspunktet. Kan høre litt i de greiene på toppen, men det tåler vi. Ja, jeg har mikseren på den andre skjermen, ja, den får ikke du se akkurat nå, men det... Det går greit, fordi vi tar opp det her. Jeg skal faktisk vise mixen litt. Sånn som det er satt opp her, så har jeg altså alle trommene samlet i en trommebuss. Så disse er ruta dit, det ser vi ikke sånn, men alle de er ruta til trommer. Trommene går videre til masteren. På mellomveien der så har jeg en stasjon til som heter komp. Der har jeg samlet alle komp-instrumentene. Den har jeg ikke tenkt å bruke til noe annet enn en filtereffekt som kommer senere i låta. Men det jeg hadde lyst til å vise er at jeg har en kompressor på masterbussen. Som står og gjør bare mikroskopisk. Så har jeg en tilsvarende kompressor med litt andre innstillinger. Der var du, på trommebussen, den gjør litt mer. Så har jeg en kompressor på basstrommet også. Poenget er å få fordelt byrden litt, sånn at mange kompressorer gjør bitt litt i stedet for at en gjør veldig mye. Nå så det ut som denne gjorde veldig mye, men det er fordi at denne er helt naken så langt. Så denne her, bare vit at den er der, den står bare og puster så vidt nå på trommene, den gjør ikke så mye enda. Vi kan jo hoppe over den kompressoren der så lenge, og bare høre litt på basstrommet. Altså, jeg synes det, den aksangen der er veldig kul. 1, 3, hør på hva som blir det. 1, 2, 3, 4. Det er tøft, men det er veldig stor forskjell da. Det er egentlig bare bra når det trekkes, for det gjør at trommet låter litt forskjellig. I mix så er basstrommet grei å ha litt jevnere, det er liksom fundamentet i mixen vår, sånn at jeg har komprimert den litt med den, der var du ja, den her. Det er en 1176 som er liksom en av de stiligste hardware-kompressorene. Trikset her er egentlig bare å slippe gjennom attacket, altså disse er omvendt av vanlige kontroller, så det blir raskere den veien. Og tregere den veien da. Etter hvert som jeg drar opp nivå, så komprimerer det mer. Det er en såkalt fixed threshold kompressor, så jeg har ikke noe threshold kontroll. Jeg må dra opp input volumet, og så dra ned output volumet for å kompensere for det da. Men kan følge med på den her, hvor mye den komprimerer. Så tar den inn. Nivået går ganske mye ned nå, og det har jeg justert med output-kontrollen. Det er fordi alle sporene her egentlig var ganske hotte, sånn som jeg hadde gjort det. Jeg prøver å få basstrommet til å slå rundt minus 10 ganske jevnt. Da vet jeg at jeg har headroom igjen til resten av mixen. Jeg kan nullstille det meteret, så ser vi med kompressoren inne. Ja, minus 13, og så kommer det litt på EQ-en her, så... Vi hører at vi hører aksangen fortsatt tydelig, men at den komprimerer mer på aksangen her da.
Hvis jeg hadde funnet på å gjøre for eksempel omvendt her da, så mister jeg på en måte attacket. Og her reagerer den egentlig ganske sent, men attack her omkring. Så slipper den transienten gjennom. Og så, jeg vet ikke, det blir som om den blir litt tightere liksom. Det er bra. Ligger og bader rundt her. Eken som jeg har brukt. Den fungerer sånn at vi har en mellombånds-EQ her, hvor jeg kan legge til to bånd, altså en av disse frekvensene og en av disse frekvensene, hvor mye. Og så kan jeg trekke fra ett bånd, en av disse frekvensene, og så er det altså hvor mye jeg trekker fra, dip. Kan høre hva jeg har gjort med mellomtonen først. Så det er altså den 300 hertzen som rydder opp veldig mye, og så bare det der gjør ganske stor forskjell. Låter litt mer hi-fi og litt mer ferdig på en måte. Dette her er attack click, ganske langt nede, litt sånn old school click. Altså det er den frekvensen, litt sånn smattete klikk. Det var mellomtonen, så er det altså diskant her. Her har jeg tatt ned på 20 kHz, tatt ned veldig mye der. Det er det verste av den gen, digitalstøyen som lå på sporet. Og så høyt trenger vi ikke bassrommet. Over hodet, egentlig. Så, men jeg har flyttet toppen litt, lagt til litt på 10. Den har jeg liksom i bakhånd i tilfelle bassrommet trenger å kutte igjennom mer senere. Men jeg har ikke gjort så mye med det enda. I bånden her, så på 60 Hz, så har jeg brukt et trikk som denne pultekken har, at du kan både booste og kutte samme frekvensen. Og da får du en litt sånn spesiell EQ-kurve som komprimerer på en litt fornuftig måte. Så det gir litt sånn tightere, deiligere bånd. Vi kan høre på, når jeg skrur på den her nå, så kommer både topp og bånd inn da. Så det skjer en del i bånd der. Kanskje det er for mye, det vet jeg ikke, men det ser vi. Det er tøft da. Kan høre uten en EQ-en. Med. Ja, det er tøft. I tillegg til det så har jeg altså denne busskompressoren på trommebussen. Den er der liksom for å lime trommene sammen. Vi kan jo høre først og fremst på hva den gjør med bassen, i og med at det er basstromma vi hører på nå. At den liksom tighter inn bassen en del. Uten. Med. Det er veldig fint. Vi ser nå at nå gjør den mye mindre enn den gjorde i sted. Den komprimerer kanskje 3 decibel. I sted så var den jo over her og lukta nesten på 8. Det er fordi at jeg tar litt her, og litt igjen på masterbussen da. Så irriterende det var. Som sagt, første forsøk på screen grab. Det andre som er her, det er en bondsimulator, en type-simulator. Den kan vi kikke mer på etterpå, for akkurat nå så gjør den ikke så sinnssykt mye, men du hører det mer på resten av settet. Så vi flytter fokus over på skarptrommet da. Der fikk jeg en, så låt den sånn som dette. Så jeg har senket den en del i nivå.
Og det har jeg gjort på denne kompressoren. Jeg bruker ofte kompressorer for å dra nivået opp og ned. For det, da kan en pluggen gjøre to ting. Det er hyggelig. Så ikke la deg lure at det blir litt lavere. Ideen her er å aksentuere attacket i den skarptromma da. Kjempefin kompressor på skarptrommet. Utrolig praktisk, for du har veldig lite å skru på. Det er liksom threshold og ratio. Og output gain da, og så makeup gain. Det er det du har. Kan ikke gjøre noe med attack release. Det den funker på, funker den på, og det den ikke funker på, det må du bruke en annen kompressor på. Men den funker veldig bra på skarptrommet, og mye sånn tromme, perkussive ting. Videre så er dette en EQ med litt sånn saturation muligheter. Dette er modulert etter en Neve 1073 preamp. Og det må jeg selvfølgelig bruke, i og med at jeg kjøpte meg en Neve 1073 preamp i går, som jeg har sittet og lekt med i dag. Dette er som en av de klassiske. Vi kan ta ut EQ-en først og høre bare hva jeg har gjort med vrengen her. Uten. Så tar jeg den inn. Ut. Det er liksom, det er subtilt da, men det blir mer metta overtoner på en måte. Så det synes jeg er tøft. EQ-en kan være litt vanskelig å lese hvis man ikke er vant til dette her, men altså, jeg kutta bånden ganske høyt, 160 Hz. Det høres ikke ut som det var så mye bånd her, så dette er egentlig bare housekeeping, at jeg har gjort det i det hele tatt. Prøvde på 300 også, hørte nesten ikke noe forskjell, så det er ikke så mye bånd i den skarpen her. Men det er, ja, jeg vet ikke, det er god etikette å kutte bånd der hvor du ikke trenger det. Bassbåndet her har jeg ikke gjort noe med. Mellomtone, så er det altså 1,6 kHz, som jeg har boostet 4,5 dB. Og så har jeg gitt på litt ram på 12, 2,8 dB der. Så det, som du ser da, det er veldig lite. 4,5 og 2,8, det er nesten ingenting. Her er jeg uten EQ. Ta inn EQ-en. Uten. Inn. Så litt mer attack, ja, litt friskere lyd, rett og slett. Prøver å holde det litt sånn old school, dette her, da, så både kicken og skarpen her har litt sånn nasale frekvenser i seg. 1,6. Jeg ga vel 1,5 på bassrommet også. Så det er sånn litt rett i trynet EQ. Men det synes jeg virker fint. Yeah! Så er det claps her da. Da jeg fikk de, så låt de sånn. Du brukte den samme kompressoren. Hør på hva som skjer med etterklangen. Uten. Med. Nesten som om han har lagt på en klang, sant? Det var bare noen få decibel kompresjon. Ikke sant? 5 decibel kanskje. Det gjør noe med etterklangen. Samme EQ-en. Her har jeg rett og slett vrengt en del. Ganske mye. Jeg kan høre på det med bare vreng og uten EQ. Eller først uten, sånn. Med vreng. Uten. Med. Yeah. Så inn med EQ-en.
Det er ganske litt sånn nasale frekvenser igjen. Her har jeg gitt på litt. Nesten 8 desibel på 3,2. Det er sånn klassisk gitarfrekvens egentlig. Kan hende jeg angrer meg her. Det får vi se på. Tatt av litt av toppen. Så det jeg egentlig har gjort er å flytte toppen, kan du si da. Jeg har gitt attacket her. Og så dratt ned litt av det øverste. Og så selvfølgelig. Yeah. Jeg prøvde på en liten sånn imager tricks. Av og til så er det helt megakult. Av og til så er det ikke det. Hvis du gjorde litt. Så da beholdt jeg det. Er det kult, så har jeg det. Hvis ikke, så har jeg det ikke. Tilsammen så låter det sånn. Sjekk headroomen på trommebussen. 6 dB har jeg her. Gode nyheter. Ok, skal vi se videre på de tingene her. Den delen her, så er den hi-hat ute og går. Den låt opprinnelig sånn. Og der hadde jeg en idé om å kjøre på med både en eko og en kompressor for å få litt kontroll på den. Den er veldig sånn, veldig programmert, veldig like slag. Litt forskjell akkurat der da. Så for å gjøre det litt mer uforutsigbart, så har jeg brukt en sånn type-simulator igjen. Wow and Flutter, det simulerer altså hva skal man si, feil i typen, på en måte. Og det gjør, i og med at den typen beveger seg, så gjør det at de får litt liv da. Ellers har jeg brukt den både som kompressor og EQ egentlig. Jeg har trykket litt inn, sånn at nivået, hva skal jeg si, at det komprimerer litt, vrenger litt, får litt mer overtoner, sånn saturation effekt. Og så med den flux-kontrollen her, så får du litt sånn EQ-aktig effekt da. Så jeg endte opp med å ikke bruke noe annet på den, så langt. Kan høre hva den fluxen gjør. Ja. Der omkring. Wow, en flutter kan jo være gøy. Subtilt, men det er moro. Så da har man jo det. Det var det jeg synes jeg trengte med den hi-haten. Kontra. Yeah. Så kan vi jo sjekke ut en drumroll. Jeg kan jo legge merke til en panoreringsmessig ting med en gang, at jeg har lagt den andre veien enn hi-haten. Det er egentlig bare for å få litt bredd i tromsetet. Det er ikke så mye ting som skjer samtidig. Altså stort sett så er det bass og skarp, og det er jo... De er midt i, begge to. Det skal de få lov å være. Klappen er jo i stereo i hvert fall da. Når hi-haten kommer inn, så har jeg lagt den på en side, og det er gøy. Og for å variere det, da har jeg fått drumroll over på andre siden. Den låt opprinnelig sånn. Så kan vi ta det del for del her. High pass. Hvor er vi her da? 100 Hz kanskje. Low pass. 11, 12, et eller annet. Det er ikke noe spennende, det er bare housekeeping igjen. Equalizeren her. Det som er den største, det største jeg har gjort her er egentlig det båndet her. 900-aktig, 900 Hz. Det er ganske høyt til å være en sånn
ting som dette, men det er den der pappeskelyden. Du kan høre litt denne frekvensen. Ved å fjerne den, så synes jeg det ble mye hyggeligere å høre på. Dette er litt attack igjen. Også litt hyggelig topp. Jeg har lagt akkurat i toppen rett før jeg har kuttet det. Det er bra triks. Og det var det, da er det bare crashen igjen. Crash låter jo sånn som crash låter. Her er den. Det er noe sånn den først. Egentlig ikke så veldig fin crash. Brukte en kompressor på her. En litt treigen. Ser, den gjør ikke mye. Men den gjør den litt mer elastisk. Den strekker seg litt, liksom. En decibel kompresjon, altså det er av og til latterlig hvor lite som skal til. Men det var latterlig, og lite, og det skulle til. Her er Pultec Acon igjen på crashen. Hva er det jeg har gjort her? Jeg har tatt bort ganske mye av den lyseste toppen igjen. Flyttet den en oktav ned, rett og slett, fra 20 til 10. Så på 10 har jeg lagt til. Ganske bredt. Tatt bort en del laveste bånd. Tatt bort en del 700, det er liksom pappeske lyden igjen da. Og gitt litt attack på 3. Så. Uten. Med. Ja, det er godt man kan være enig med seg selv dagen etter også. Det synes jeg funket fint. Da kan vi bare høre litt på trommene. De låter altså sånn som dette. Hoppe litt. Fikk det for meg at jeg kanskje har kuttet den hi-haten litt tidlig. Neida. Det har jeg ikke. Det er sånn. Yes, og det var trommene. Siste jeg kan vise på trommene da, det er den type-simulatoren som jeg snakket om. Her er den inne på trommene, da gjør den mye mindre enn det jeg gjorde i sted. Det er igjen litt sånn, hva skal man si, litt lim på trombussen, og så litt for å få det til å ikke låte så sinnssykt krispt og hi-fi. Det er vanskelig å si, krispt og hi-fi. Som digitalt alltid kan gjøre. Dette er jo, den skal jo egentlig gjøre lyden dårligere. Og det er av og til bedre. Så uten, låter det, vi hører på pre-chorus-biten her kanskje. Der ned. Hør på bass-tromma, for eksempel. Det synes jeg var veldig tøft. Bass-tromma gjør litt i hi-hat nå, men det er som bånd og topp, som var veldig stilig her, synes jeg. Ja da. Det var trommene. Neste trikset da, er å få til bassen, minibruten, og det store, det viktigste da er å få, skal vi se, å få dette til å virke sammen. Musikk
På den minibruten så har jeg gjort ganske mye. Dette er originalt. Ting går tregt nå, og det er utrolig mye musbruk. Det er rett og slett fordi mikseren min er på service. Så da, ting går halvparten så fort. Så alle disse klikkene, det er derfor. Men det blir jo kanskje tydelig hva jeg gjør da. Så det er i hvert fall noe. Bassen, ja. Kutta. Egentlig kutta bass. Skulle tro det var feil å gjøre på bass. Den kommer tilbake, men det er ikke alltid sånn at det er bassen man trenger å legge til, altså. Det første jeg tenkte å legge til her er rett og slett litt overtoner. Få den til å kutte litt gjennom i høy mellomtone. Dette er en fin... Det kule med den her er at jeg kan egentlig skru en ganske sinna vrenglyd, og så kan jeg mikse den inn. Så ja, det er akkurat det jeg har gjort da. Komprimert litt. Igjen, bare gjør det litt mer elastisk. Det der er sånn... Det er gelé-kompressoren min, som ja, gjør ting akkurat som jeg sa, litt mer elastisk, at du liksom, det strekker seg litt mer, da, akkurat som Laban. Her kommer bassen inn. Denne er kjempefrekk, for den legger til rett og slett overtoner på en basstone som mangler. Så det, vi hører bassen som ikke er der, på grunn av overtonene. Psykoakustisk fenomen, som er kjempesmart. Så har jeg lagt til litt. Skal vi se. Det var det fint. Det jeg har lagt til er rett og slett dette. Oppå den bassen som er der fra før. Kult! Og så EQ-en til slutt. La meg fort se hva jeg har gjort. Igjen, kutta topp. Samme trikset her. Boost og attenuation. Og så kutta 300. 300 er sånn, det er ikke ofte jeg ikke kutter noe mellom 200 og 500 hertz. Spesielt ting som er mikka da, men her også. Jeg kan høre. Høre på mellomtonen først, bare. Uten. Med den dippen. Bare rydde litt, da. Det er ikke mye her, men det rydder litt. Så kommer denne. Tror det er greit. Tror ikke det er for mye. Ser vi har fått disse her tilbake igjen. Kan kanskje spise opp litt høyere opp. Yes. Kan hende jeg gjør mer med den etter hvert. Får se hvor gærne vi trenger å bli. men jeg tenker at da begynner det å bli på tide å ta inn vokalen her. Så gjør jeg det strekket her, for eksempel.
feel, I've got to run away, I've got to get away. Ja, her har jeg på litt, litt effekter fra før, fra da vi trekket. Det er bare, det var rett og slett for at det skulle være hyggelig å høre på for dere som spilte. Det har jeg tenkt å ta bort. Jeg tenkte å se litt på hva jeg har av effekter her også, om det er det. Om det faktisk er det jeg har lyst til å ha med meg. Stereo delay. Ja, jeg går for mine... For mine... favoritter. Den er kjempefin. Vanligvis så har jeg altså en, den der Soundtoys-pakka som du så i stad. Den er ikke klar. 64-bit Mac ennå, så det er litt irriterende å jobbe på, så derfor så venter jeg litt med det. Reverence er i og for seg fin da, men jeg er veldig svak for denne klangen. Så eller Reverence bare ligge der og kose seg, så kaller vi det Lexi 224. Delay, kan jo bare få hette delay. Og når jeg trenger dem, så tar jeg dem inn. Ikke det enda. Da er vi tilbake til vokalen. From the pain that you drive into the heart of me, the love we share seems to go nowhere, and I've lost my light, for I toss and turn, I can sleep at night. Once I ran to you, now I run from you. This tainted love you given, I give you all a boy could give you. Det låter jo i utgangspunktet veldig fint. Så da kan vi bare ødelegge ting, så det er jo det vi skal prøve på. La oss håpe at vi slipper det. Men i rekkefølge. Skal jeg avsløre noen triks da. 1176 først, ganske raskt. Ja, sånn kanskje. Jeg vil at den skal ta pikene. Ikke jentene, men altså transienter. You take my tears, but that's not nearly all. Tainted love. Tainted love. Sometimes I feel I've got to run away, I've got to get away from the pain that you drive into the heart of me, the love we share seems to go nowhere, and I... Det er greit når man treffer med en gang. Så jeg tenkte å EQ det igjen. Jeg skal være så gæren å prøve noen av de nye Pultec-EQ-ene. Det morsomme med Pultec-EQ er at du kan skrive Pulte i søkefeltet selvfølgelig. Det er morsomt. Her er det noen nye noen som jeg ikke har prøvd noensinne. Dette er jo veldig greit. Det er filtre. And I've lost my light, for I toss and turn, I can sleep at night. Once I ran to you. Ja, det er helt sinnssykt råflott å bruke en sånn en på å kutte bass, men fanker nå. Vi har plugins låts til denne låt så bra i utgangspunktet, at det er ikke så sinnssykt mye jeg trenger å gjøre. Den her inneholder jo alle disse modulene jeg trenger, men så nå blir det å ta dem inn en for en for å få de nye, fine, selvfølgelig. Ja, det er sikkert gøy. Da har vi... Mellomtonen her. Trenger vi å gjøre noe med mellomtonen? Now I run from you. This tainted love you given, I give you all a boy could give you. Take my tears, but that's not nearly all. Tainted love. Tainted love. Sometimes I feel I've got to run away. I've got to
Get away from the pain that you drive into the heart of me. The love we share seems to go nowhere. And I've lost my light. For I toss and turn, I can sleep at night. Once I ran to you, now I run from you. This tainted love you given, I give you all a boy could give you. Take my tears, but that's not... Av og til må man bare se hva knapper gjør. Det var det den gjorde. It's not nearly all tainted love. Skal få litt mer nese. Tainted love. Kanskje her. Sometimes I feel I've got to run away, I've got to get away from the pain that you drive into the heart of me. The love we share seems to go nowhere. And I've lost my light. For I toss and turn, I can sleep at night. Once I ran to you, now I run from you. This tainted love you given, I give you all a boy could give you. Take my tears, but that's not nearly all tainted love. Tainted love. Sometimes I feel I've got to run away, I've got to get away from the pain that you drive into the heart of me. The love we share seems to... Det er rett og slett det jeg digger med Pulte Kekun, at den lar deg legge til ganske generøst på 16, som er ganske lyst, uten at det høres unaturlig ut. Så her kan du høre hvordan hun bare... Det er som hun tar et skritt forover, på en måte. To go nowhere, and I've lost my light. For I toss and turn, I can sleep at night. Så får vi noe med, skjer noe med S-ene der, det skal vi kikke på etterpå. Nå har jeg tatt en kompressor som tar liksom pikene da. Skal få en ny som skal jobbe litt mer, som skal være den som... Den som gir karakteren. Skal jeg søren meg prøve noen av de nye LA2A nå, bare fordi jeg kan. Det var den. Once I ran to you, now I run from you. This tainted love you given, I give you all a boy could give you. Take my tears, but that's not nearly all. Tainted love, tainted love. Sometimes I feel I've got to run away, I've got to get away from the pain that you drive into the heart of me. The love we share seems to go nowhere. And I've lost my light. For I toss and turn, I can sleep at night. Det er så hippt. Alt man putter gjennom en LA2A blir liksom viktigere. Og lydvokalen er jo det viktigste av alt. Så... Nå synes jeg vi har ganske fin vokallyd. Once I ran to you, now I run from you. This tainted love you given, I give you all a boy could give you. Take my tears, but that's not nearly all. Så eneste er at jeg skal kikke litt på de S-ene. Og det har vi en god venn som tar seg av her. The S-er. Tainted love. Tainted love. Sometimes I feel I've got to run away, I've got to get away from the pain that you drive into the heart of me. The love we share seems to go nowhere. And I've lost my light. For I toss and turn, I can sleep at night. Once I ran to
Now I run from you. This ain't a love you given. I give you all a boy could give you. Take my tears, but that's not nearly. Take my tears, but that's not nearly. Oh, tain't a love given. I give you all a boy could give you. Take my tears, but that's not nearly. Oh, tain't a love give you. Take my tears, but that's not nearly. Oh. Ikke sant? Den, den sammenhengen her, så er det nesten mer en D-T-er enn en D-S-er. Men den der er fin, altså. Den tok seg det. Nå er hun veldig ja, nå er det jo ikke noe klang på eller noen ting, så det må vi se å få gjort noe med. Vi har litt på den leksien her. Kan jo bare høre hva den gjør. Tain't a love. Tain't a love. Sometimes I feel I've got to run away. I've got to get away from the pain that you drive into the heart of me. The love we share seems to go nowhere, and I've lost my light for I touch. Jeg tenkte bare å finne en man liker, og så bruke det som utgangspunkt, men en vocal plate er jo et bra sted å begynne. Center, I can sleep at night once I run to you. Now I run from you. This tainted love you given, I give you all a boy could give you. Take my tears, but that's not nearly all. Tainted love, tainted love. Sometimes I feel I've got to run away. I've got to get away from the pain that you drive into the heart of me. The love we share seems to go nowhere, and I've lost my light. For I toss and turn, I can sleep at night once I run to you. Now I run from you. This tainted love you given, I give you all a boy could give you. Take my tears, but that's not nearly all. Tainted love, tainted love. Sometimes I feel I've got to run away. I've got to get away from the pain that you drive into the heart of me. The love we share seems to go nowhere, and I've lost my light. For I toss and turn, I can sleep at night once I run to you. Now I run from you. This tainted love you given, I give you all a boy could give you. Take my tears, but that's not nearly all. Tainted love, tainted love. Sometimes I feel I've got to run away. I've got to get away from the. Yeah. Det begynner å bli gøy, det. Jeg skal ta to sekunder og sette opp noen lyder her. Jeg har lyst på en. Her var den. To 24 til som skal få være rett og slett. Trommerom, på en måte. Skal få høre det på skarp, tenker jeg.
Yes. Der omkring, nesten som sånn slap. We share seems to go nowhere, and I've lost my life, for I toss and turn, I can sleep at night. Once I ran to you, now I run from you. This tainted love you've given, I give you all a boy could give you. Take my tears, but that nearly all tainted love. Tainted love. Sometimes I feel like you drive into the heart of me. The love we share seems to go nowhere, and I've lost my light, for I toss and turn. I ran to you, now I run from you. This tainted love you've given, I give you all a boy could give you. Take my tears, but that nearly all tainted love. Tainted love. Sometimes I feel I've got to run away, I've got to need a love. Seems to go nowhere, and I've lost my light, for I toss and turn, I can sleep at night. Once I ran to you, now I run from you. This tainted love you give, if you take my tears, but that's not nearly all tainted love. Tainted love. Sometimes I feel I've got to run away, I've got to get away. Love, we where, and I've lost my light, for I toss and turn. Run from you. This tainted love you've given, I give you all a boy could give you. Take my tears, but that's not nearly all tainted love. Tainted love. Sometimes. Yeah. Det var Nanin. Jeg ser her. Fikk et lite sånn innfall på vokalen til Gabriel, at jeg kanskje skal prøve å splitte opp det som er lead og det som er kor. Ikke helt sikker på det der ennå. Run away, I've got to get away from the pain that you drive into the heart of me. The love we share, whoa, seems to go. Ja, jeg gjør rett og slett det, og det gjør jeg på følgende måte. Den snarere er det satt for det. Skal vi se, da definerer jeg dette som kor. Da kommer det inn her. Once I ran to you, now I run from you. This tainted love you've given, I give you all a boy could give you. You take my tears, but that's not nearly all tainted love. Whoa, tainted love. Now I know I've got to run away, I've got
away from this pain you drive into the heart of me to make things right. I need someone to hold me tight, and you'll think love is to pray, but I'm sorry I don't pray that way. Once I ran to you, now I run from you. Touch me, baby, tainted love. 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 Det tror jeg, skal vi se, lett vi kan si at vi trenger noe høyere. Jeg tror det gjelder det greiene der også, ja. Så jeg gjorde bare sånn. Jeg bare gjorde det. Gabriel Lid her for eksempel. Now I know I've got to run away. I've got to get away from this pain you drive into the heart of me to make things right. I need... Her kan jeg faktisk være så sinnssykt sleip. Fordi det kommer til å være mye de samme pluggen jeg har lyst til å bruke, om ikke innstillingen er de samme. Så kopierer jeg de derfra, og så palmer jeg dem inn der. Need someone to hold me tight, and you think love is to pray, but... Hvorfor ikke? man må begynne sted, men som alltid med presets, du kan aldri hive inn et preset og bare regne med at ting er sånn som det skal. Så jeg tenkte å gå gjennom likevel. Skal vi se, jeg kan ta bort alle. Så gjør det plugin for plugin. Men jeg sparer meg i hvert fall å hente dem inn og starte helt fra scratch. But I'm sorry I don't pray that way. Now I know I've got to run away. I've got to get away from this pain you drive into the heart of me to make things right. I need someone to hold me tight, and you think love is to pray, but I'm sorry I don't pray that way. Now I'm... Ja, så det vi ser at i det leie der så ligger Gabriel mye mer på samme, eller på relativt lik dynamikk da, så dette blir bare for å fange de som skyter over på en måte. Men ellers så funket det fint. Når jeg skrudde på input her nå, så var det liksom tilsvarende threshold egentlig. Bare hvor mye han skulle komprimere. Så jeg følger litt med på den, og så hører jeg etter så godt jeg kan, og så ordner det seg. Vi skal kutte bånd i han nå, selvfølgelig. I know I've got to run away. I've got to get away from this pain you drive into the heart of me to make things right. I need someone to hold... I det leie der så kan jeg gå en del høyere faktisk, uten at du egentlig hører det noe særlig. Det kunne jeg selvfølgelig gjort med en og nino. Men det er liksom det sub-100 som er krisa. To hold me tight, and you think love is to pray, but I'm sorry I don't pray that way. Now I know I've... 250 gjør liksom ikke noe forskjell. 250 så begynner du å høre det litt. I've got to run away, I've got to get away. Men det er jo ikke der han synger. Men jeg hiver den på 100, ja, så er jeg fornøyd med det. Mellomtonen, her kan det hende at vi skal gjøre litt annet enn det som gjorde med Nanin, men vi får høre. Away from this pain you drive into the heart of me to make things right. I need someone to hold me tight, and you think love is to pray, but I'm sorry I don't pray that way. Now I know I've got to run away. I've got to get away from this pain you drive into the heart of me to make
things right. I need someone to hold me tight, and your pink love is to pray. But I'm sorry I don't pray that way. Now I know I've got to. Ikke sant? Så greia er 300, det ble sånn, litt sånn boomy, lav mellomtoneaktig, så jeg har tatt ut det, og så, men så i og med at han synger såpass lyst, så hjulpet han litt på 200 da, altså under det igjen da, for å, ja, gi han litt, litt tyngde i bånden likevel. Og så er det en sånn presens-sak, få litt, kutte litt igjennom. Kommer det vel litt luft på toppen her, tenker jeg. Run away, I've got to get away from this pain you drive into the heart of me to make things right. I need someone to hold me tight, and your pink love is to pray. But I'm sorry I don't pray that way. Now I know I've got to run away, I've got to get away from this pain you drive into the heart of me to make things right. I need someone to hold me tight, and your pink love is to pray. But I'm sorry I don't pray that way. Now I know I've got to run away, I've got to get away from this. Liksom, det blir bare bedre med litt av den. Jeg vil selvfølgelig ikke overkomprimere. Altså, from this pain you drive into the heart of me to make things right. I need someone to hold me tight, and your pink. Det gir masse kule overtoner, og det blir jo liksom vreng av det da. Men, da vil jeg heller bruke en vreng, strengt tatt, for å få til det. Det vi spiser opp er transientene og anslagene, det som gjør at han liksom kutter igjennom og er litt tøff. Så det vil vi ikke. Think love is to pray, but I'm sorry I don't pray that way. Now I know I've got to run away, I've got to get away from this pain you drive into the heart of me to make things right. I need someone to hold me tight, and your pink love is to pray. But I'm sorry I don't pray that way. Now I know I've got to run away, I've got to get away from this pain you drive into the heart of me to make things right. I need someone to hold me tight, and your pink love is to pray. Man blir avslørt i solo. Someone to. Ja, ja. Pray, but I'm sorry I don't pray that way. Det er kjeft som kommer til å høre det i mixen, så det går bra. Now I know I've got to run away, I've got to get away from this pain you drive into the heart of me to make things right. I need someone to hold me tight, and your pink love is to pray. But I'm sorry I don't pray that way. Now I know I've got to run away, I've got to get away from this pain you drive to the heart of me to make things right. I need someone to hold me tight, and ja, litt puslete gainstaging fra min side, som gjorde at jeg måtte pumpe den opp litt her. Og da måtte jeg igjen justere threshold på DS-eren, for å få nok nivå. Ja, pinlig øyeblikk, men jeg hørte ikke det før jeg fikk ting i mix. Men nå. And your pink love is to pray, but I'm sorry. Yes. Det er greit. Da har jeg tenkt å ta en liten pause.